er fortellingen om vaktefart og agentfart i Arnafjord, med intervju av Sigvart Røyrvik sommeren 2019. Men først, en liten presentasjon av båten MS Arnafjord. Under byggingen 1936 bar båten navnet Arnafjord 4. Og så etter å bli ferdigstilt en kort stund, Arnafjord 1. Til den overtok navnet MS Arnafjord i slutten av 1937. Olav Vevik heter båtbyggeren som bygde Arnafjord. Han var fra Kvinnherad, men reiste til Arnafjord, der han fikk med seg folk til å hjelpe ham med byggingen. Ifølge byggebrevet er fartøyet bygd av furu på doble spant. Dimensjonen på spantmaterial 5x5 toms, hud 2 tom, garnering 1,5 toms, dekk 2 toms med furukjøl, eik for for- og akterstand. Lengste lengd 55 fot, største bredd 13 fot, største djupna 7,5 fot. En del av inventaret var kjøpt fra et skipshoggeri. På dekk sto et flott skylight med avrundet topp, glas og benker. Dette kommer trolig fra en større rutebåt. Det samme gjelder sannsynlig vinduene i ruffen, vasken, toalettet og en del av mahogni-delene. Toalettet er en særskilt kuriositet med innlagt spyling med kjølevatten fra motoren. Når båten var ferdigbygd, var den slept til Vikman motorfabrikk på Bømlo. Der fikk den sett inn en tosylindere rubb på 50 hester. Denne motoren står fortsatt i båten. Dette er sannsynlig den eneste motoren av denne typen som fortsatt står i en båt. Da var det kort fortalt om båten MS Arnafjord. Nå skal du få høre et intervju med Sigvart Røyrvik, der han forteller mer utfyllende om agentfart og fraktefart fra og i Arnafjord i første halvdel av 1900. Men før selve intervjuet skal du få vite litt mer om hvem Sigvart er og om staden Arnafjord. Sigvart Røyrvik, født 1943, hadde sin oppvekst i Arnafjord. Der hadde båten MS Arnafjord og andre båter i frakt og agentfart en sentral rolle og sette sitt preg på de små samfunnene i Arnafjord. Arnafjord er en fjordarm i Sognefjorden og er en del av Vik kommune. Opphavlig, før vegen kom, var det her tre små bygdesamfunn, nærmest som tre små grender. Framfjord, Indrefjord og Nese. Hver av disse små samfunnene hadde sin egen butikk, skole og ikke minst egen kai for anløp av rutebåter og annet.
Samstundes hadde de ei kirke i fjorden. Den var plassert på neset. Derfor måtte en i tidligere tider ro fra Framfjord og Indrefjord til neset når en skulle til kirka på søndagen. Til slik brukt hadde en ofte til kirkebåten, som da var en sognebåt, seksæring. Det vil si en robåt med plass for tre personer og seks årer til å ro. Denne var litt større enn den båten en nytta mest i dagliglivet, færingen. Færingen er en robåt som to personer kan, men i mange tilfeller var det en person som rodde. Navnet færing er når en har fire keiper, det vil si fire festepunkt for årer. I tillegg hadde en den største sognebåten, og det var åtteæringen. Etter hvert når motoren kom, ble det industriell revolusjon også i Arnafjord. Her begynner en da å jobbe seg opp med ulike motoriserte båter og nytte dem til frakte og agentfart. Faren til Sigvart, Johannes Røyrevik, var mannskap ombord i MS Arnafjord, og onkel Bjarne Nese var kaptein, og etter hvert eier av båten. Som unge fikk de for Sigvart ofte være med ombord, og han fikk mange gode minner fra barndommen i denne båten. Etter hvert når Sigvart var voksen og gifta seg med Erna Røyrevik, som tidligere het Fredheim, ble det enda mer tilknytning til den lokale frakte- og agentfarten. Faren til Erna, Per Fredheim, var son av Elling Fredheim, som etablerte sin egen fraktefartverksamhet med båten Elida 2. Etter hvert tok sonen Per over og ble kaptein og eier av Elida 2. Sigvart fikk en stor interesse for det maritime og utdannet seg til maskinist på Rubbestadneset videregående skole. Med det fikk han god kjennskap til blant annet rubbmotoren, som man kan finne et eksemplar av ombord i MS Arnafjord. På grunnlag av det han husker selv, har opplevd og har blitt fortalt i lokalmiljøet i Arnafjord, vil Sigvart her fortelle om lokal fraktefart og agentfart i Arnafjord. Det er tre båter, ja. Ja. Det er to som er oppegående. Og så er det en som står da på land, inne på Stamnes. Men hva som var først av disse båtene nå? Den der er jo den første. Den er den første? Ja, og den der var jo ferdig i 17. Høsten i 17 var den ferdig. Ja, og den står originalmotoren i? Og... Ja, det står originalmotoren i. Og den går og alt? Ja, så han... Den båten der ble jo da brukt i forskjellige ting, og har jo blitt litt ombygd, ja. Både innvendig og utvendig, men ikke skroget. Skroget er ikke endret. Nei. Ja, dette der, det er jo den kuttertypen som var brukt veldig mye. Hardanger kutter kalte de veldig mye dette før, men jeg vet ikke om det er... De bygde jo andre båter også, men de hadde en del kutter. Ja. Denne her er vel mer enn mørekutter, litt fyldigere. Og Hardangerbåtene var litt mer smekre både i bøen og etter. Ja. Men nå er det også å bemerke at engelskmennene som hadde, de brukte veldig mye da, den type hatter enda. Denne? Engelskmennene som, ja. de som de kjøpte. Hadde han, Markus, hadde han flere av disse oppe og gå samtidig da? Ja. Når det gjelder Markus Nesse, så begynte han tidlig med en kutter allerede i 1910 der omkring. Ja. Da fikk han sin første motorbåt, som de kalte for Grieg.
Ja. Det var vel en med en semidiesel. Ja. Og så hadde han en som de kalte for Arnefjord 3, som ble selgt i Eivindvik. Den er nå vel vekk i dag, han lå i Nordstafjorden. Ja. Og så hadde han jo da den der. Den fikk han jo som sagt høsten i 1917. Ja. Så den har jo fulgt her området hele tiden, nesten. Ja, den er jo en båt på over 100 år. Ja. Det hadde vi markering her for 2 år siden. Ja, da tror jeg også. Ja. Da disse båtene her ble en del ut av. Men før motoren kom i... før han hadde motor tilgjengelig her. Hva drev de med her på Neset da? Nei, altså du hadde jo, var inne på den andre familien her, ja, som også hadde fraktebåter. Og han som heter Elling Frettheim, som var på samme alder som Markus Neset. Ja. Han begynte allerede i 1901-1902 og bygde seg en sognajekt inne på Vangsnes. Ja. Så heter de Lida 2, heter hun. Ja, og da var det med seg? Det var ren sognajekt. Ja. Og det vil du finne på, når du ser på sognajektene, så var det. Og han begynte da med det som var en del ut av tradisjonen her i området her. Det var Buvi-salk. Ja. Hvor kom den ifra da? Ja, altså alle bøndene her, spesielt her på sørsiden av Sognefjorden, som hadde veldig mye løvskog, ja, de hogg Buvik for eneste vinter. Buvik? Ja, ja, altså det er skivi utifra Fyringsvi. Ja, Fyringsvi, ja. Ja. Det kalte det for Buvik, ja. Og det er jo den Fyringsvien. Og det var jo da ifra området her, og inn i Fresvik og Feios, og innover i andre plasser, det var mye løvskog. Ja, og da var liksom begynnelsen på frakt, og da var det da med ved. Ja, og så, ikke minst da, så kom jo også tømmer inn i bildet, på bakgrunnen av, du hadde jo Kaupanger-området, Kaupanger og Frønningen-området. Ja. Du hadde jo Heiberg-familien, og så hadde du også, og da begynte de også å frakte tømmer. Ja. Veldig mye. Og da begynner de med disse sognajektene. Sognajektene, ja. Ja, og var da å frakte dette ut fra Sognefjorden og fra salg? Ja, det som bøndene gjorde da, de hadde det som de kallet for laber, og dette her borte her, bakom det er også et typisk laberg. Ja. Og det betydde det at de kunne sette vien opp av det berget, mm-hmm, og så kom jektene opp til berget, og så lastet de ombord på den måten. En ja, sånn jekt hadde ikke vinsel eller noen ting, hadde ikke bom eller noen ting. Nei. Og så fylte de opp jektene da med buvi, som de kalte det. Med, ja, buvi. Ja. De kalte det for det, og det var jo da forskjellige ting, det var bjørk, og det var or, og det var hassel og alt, og, ja, og så fraktet de det til byen, og så la de seg inn i byen og solgte det. Ja, og da var liksom begynnelsen på fraktefarten her. Ja, det var jo en del ut av det, ja. Ja, en del ut av det, fordi at og, noe så voldsomt mye annet hadde ikke de her inne, for her var jo ikke noen annen for industri. Og heller ikke noe voldsomt fisk, liksom, jektene kom jo nordet ifra med fisk til Bergen og alt dette greiene. Ja. Men det var ikke så mye her. Nei, men da har jeg bedt meg merke at det har jo ikke, før motoren kom og de hadde mulighet å fiske mer i, på sånn sillafisk og sånn, så var det jo ikke noe særlig fiske her utenom eget bruk. Nei, altså, her var jo... Det som de hadde her, det var laksefiske. Ja. Det var jo stort her på langs Sognefjorden den gangen. Ja. Det var jo veldig mye laksefiske. Men så... Med sittenot. Ja. Og, men så etter hvert, når de ble mer effektive, så
var det jo nok fisk til at de kunne etablere en hermetikkfabrikk. Men da var det jo notafiske på Grisling. Ja, altså, i utgangspunktet så var her gode forhold på sommeren for Grisling. Ja. Og Grisling ble jo da stengt av en god del i disse fjordene og Grisling. Ja. Og makrel. Som også, og ute i Finden var det jo stengte du av for makrel. De var jo pålagt og levere så og så mye makrel. Ja. Det var det. Men det var den siden av saken. Men det var jo det jeg gikk på her. Det var når det gjelder ren fisk. Det var selvfølgelig, da var det jo da laksen. Mm-hmm. Og så var det da en brislingfiske. Ja. Du hadde jo alle plasser, hadde jo sin egen landnot her som de tok om. Spesielt om at... Ja. Men nå, da etter hvert, når de motorene kom, da fikk de jo mulighet til å frakte mer. Ja, det som skjedde da med motorer, det var at den glødehodemotoren som står her nede, så er den type. Ja. Den kom allerede i 1905, der omkring, begynte de å lage motorer, Robbestadnes lage motorer. Ja, han fikk start på den første i 1903. 03, ja. Og så, han nettopp leste, så ble jo faren også engasjert, og da begynner de vel sikkert å lage rundt 1905. Så hvis du da leser litt på andre historier, da, altså tidligere, før, altså, glødehodemotoren var jo oppfunnet da på 1880-90-tallet. Ja. Ja. Da kom den i sving, som en del av det motorsystemet. Tidligere var det jo steamanleggene som hadde dominert alt som hadde framdrift på sjøen. Ja, ja, ja. Og det egner seg ikke i de mindre fiskebåtene. Nei. Og derfor ble det en stor framgang da. Fra tidlig på 1900-tallet, da de kom i de motorene, glødehodemotorene kom. Ja, rundt 1905. Og, ja, og hvis du leser litt mer på historikken, så var det veldig godt fiske da, de årene framover mot første verdenskrig. Ja. Veldig godt fiske. Og da investerte de da i motordrift. Ja, ja, ja. Veldig mange fisk. Og da bygde de om sine båter. Ja. Og så etter hvert så bygde de jo nye båter med for motor. Ja. Sånn som disse. Dette her hadde jo ikke noe med fisk å gjøre. Nei. Men så kom jo også da mulighetene for å frakte fart med motorbåter. Ja. Og da var det jo tidlig ute. Her også. Han som hadde den i Lida, ja. I Lida tok den rene sognegikta, så var den andre familien som kom herifra. Han kjøpte seg en engelskmann. Ja. Det som skjedde da, en del av dette i den perioden, at de kjøpte båter fra England, det var båter på en 60-70 fot. Ja. Som hadde vært utgangspunktet seilbåter for fiske. Ja. Det kalte de for en engelskmann, og den motoriserte de veldig mange. Ja. Motoriserte de. Og da kom jo disse her motorene og Wickman inn i bildet, og Forente Motorfabrikker, såkalt Union, inn i bildet og alt dette. Ja, og Finnøy, ja. Møringene kom jo sterkt inn i bildet. Ja. Og hvis du er inne på det området der, så hadde jo Sørlandet, Østlandet og Sørlandet, sånn som jeg oppfatter det, mindre og mer tilknytning til den der magnetmotoren, altså Otto-motoren, forgassermotoren. Ja, stemmer det. Og da var jo det mer bruk fra Østlandet da med bensiner. Du hadde jo av mindre anlegg. Ja, ja, ja. Og da tenker jeg på mindre båter, og sånne båter er størrelse som dette. Det kom ikke inn i bildet på disse båtene, så stod det ikke her. Nei. Magnetmotorene, det var vel opp mot, når ikke du tenker på, de setter jo sammen som rekkemotorer og alt, der kom vi inn mer liknende på bilindustrien sine motorer.
Ja, men da var han jo først på 50-tallet, vel? Ja, det kom jo inn litt, men det var ikke det som var poenget. Men hele kysten da hengde seg veldig på det. Vikman, lengst sør her, Bergen, men frem til motorfabrikken, det vil si Union, de bygde Hein-motoren på lisens, som var da en dansk utgave av glødehodemotoren. Mm-hmm. De bygde de på lisens, og fremover da, på slutten på rundt 1900-skiftet der og frem til. Han, Wickman, han utviklet jo totaksmotoren i 1903, han fikk start på han. Ja. Og samme år så fikk jo også, han på Finnøy, han fikk jo start på firetaksmotoren samme året. Ja. Så da hadde du firetaksmotoren på Møre, og så hadde du totaksmotoren her nede. Men Wickman var vel da store møte her i distriktet? Ja, det var Wickman. Ja. Men når han du snakket om, så hadde denne Sognejekta, når de fikk motorene, fikk de mulighet til å få annen frakt, transport, personfrakt, og det åpnet vel masse muligheter for dem. Ja, så, når det gjelder, hvis du tar Markus Nese da med sin drift, så hadde jo han en eldste sønn hans, Markus junior, mm-hmm. Faras Jon oppe. Han begynte med faren tidlig, og da rundt om i 1930, da, så, men han hadde jo også noen andre båter som han begynte med frakting med. Ja. Og det var jo en som bygde om, som et Mathilde, eller hva var hun, vet du for noe, som han bygde om og sette motor i. Og så hadde han da en som bygde en kolla, som de kalte en mer spissa en, som de har bygd om på 20-tallet. Ja. Da er du på 20-tallet. Og den der var da brukt til det som vi kaller for agentfarten. Ja. Veldig mye, for den kom da mer i svinget opp. Og så hadde han jo da samtående så kjøpte han og sånn, Markus junior og Markus senior, denne der Steiner, en stor galeas oppe fra Nord-Norge. Ja. Den var nettopp motorisert. Det var jo en som da hadde gått på seilføring, og hadde gått i Nord-Atlanteren, og alt den i sin tid var sagt. Det var da en galeas Steiner. Ja, hva frakta de med den? Ja, da begynte de mer i stor kystfart. Ja. Og da tok de ulike typer oppdrag. Ja, de begynte i stor kystfart med den. Gikk jo da på Sverige og Danmark kanskje, og Norge nå. Veldig mye på Nord-Norge og alt. Så han er junioren da, som gikk inn som både eier og skipper. Han og faren legde den i sammen. Så gikk han, men det var jo sånn som førde han. Så gikk de inn da, og han gikk veldig mye med den. Den kjøpte de i 32, og da var motorisert i 3-4 år tidligere. Ja. Min Wickman det også. Ja. Så stor var den der galeasen da? Nei, hvor stor han er, jeg kan ikke si farten, men han lastet noe godt over 100 tonn, 120 tonn. Ja. Det var jo den som gikk på mine ute i Rotletalen. Ja, det var den, ja. Det var den som gikk på mine ute i Rotletalen. Så de bygde seg litt sånn gradvis opp etter hvert, så de tjente penger så klart, og investerte i flere båter, og da med agentfart, det er jo tydelig at det da var sikkert en ganske gunstig... Ja, det var jo han, Markus Nese, han hengde seg på den med denne der, ja. Og kanskje var borte med den andre, noe som var mindre i forkant også, men det var jo den der. Og så bygde han denne i 2030 da som ren agentfart. Ja. For den var ikke ren agentbåt. Ja, nei, han var jo brukt agentbåt. Ja, ja. Han var jo det, ikke det vi sagt, ikke enn det. Men dette var liksom mer øremerket for han. Ja, ja, ja. For den ble agentbåt for oss. Ja, han ble det, og egentlig mellom, og hva godt hender. Det er når han bygde den i 17, at han hadde det som tankegang. Ja. Ja, men da dere med agenter, da vil jeg jo tro at på den måten der... Så knytter du veldig gode kontakter med folk. Det er en veldig gunstig ting å holde på med, for du blir kjent med masse bra folk rundt forbi. Det var jo veldig, og de kom jo da, og mange som hadde det, og det gikk på Tysnes var de borte i agentfarten, og her inne i Fjerdland hadde de en, og rundt om hele Bergensområdet, da var det knyttet da opp imot disse handelsstedene.
Och Bergen var ju då i störst handelsplats. Ja. Och då har ju har kanske den längsta historiken i Norge som handelsplats. Så den, så det han där Markus Nes hade, han hade mer eller mindre tre. Han gick också lite i rutefart med den där för fylkesbåten i Jordan. Ja. Och han hade ju då agentverksamhet med han och vanlige turbåtskyssing och sådana ting. Det hade han med den där. Ja. Och så hade han, och så hade han då i tillägg fraktefarten. Han hade ju då dessa två båtarna här, några mindre kolla och Matilde, så han gick då väldigt mycket med frakting. Och samtidigt så hade han ju också utvecklat då detta rena agentbåten med den. Ja. Det var hastigt. Han här Elling Frettheim som var då på samtidigt som han drev bara med fraktefart. Och då hade det, när han i 22 men jag, då köpte han en motoriserad engelsman. Och då så det begynte med då, det var det, och då så släpade jäkti med sig. Lastade bägge båtarna och så när vinden var dålig så släpade jäkti. Ja. Och det som då han frättade men jag, det som Josef sa, han hade ju då, och både han och Markus Nese hade söner i samma ålder. Ja. Så det gick med för fädrarna in med en gång de var vuxna. Ja. Slik att de var med och drifta detta systemet helt ifrån. Han Markus uppe här hade ju då två, han Markus junior som var född i 3. Han gick ju tidigt in med faren och som skippade på det. Så hade väl han då, han Bjarne som hade den, han var född i 10. Ja. Han gick tidigt in i systemet. Och han här Frettheimen hade en son som var född i 2 eller 3 och han var med far. Han ja, var förresten lite sån tragisk med det, för det att när son, när han var 20 år så skulle han köpa sig en motoriserad båt. Ja. Och det gjorde de, han och faren reste till byn. Och så köpte de den här motoriserade engelsmannen som vi snackade nettopp. Ja. Den som kallade för Radio. Ja. Han var då köpte, men på mens de var i byn då, så var han sjuk, han var son, och var med blindtarmbetändelse. Och så dö han där i byn. Så faren kom hem igen med båten uten sönd. Ja. Men han fortsatte med detta då hela tiden, det vill säga att han hade ju då andra söner, en så det Lasse som var född i 4 eller 5, han var lite mer, han var inte så ivrig. Men så hade han en så hette Karl som var född i 8, han var med faren med en gång. Men han var konfirmerad, och så en så hette Ola som var född i 10, och så en så hette Per som var född i 16. De var, med en gång de var de vuxna så var de med i fraktefartsystemet. Ja. Och när det gäller akkurat det där med fraktefart och sådana ting, så var det ju också ett stort marked här i Sogn då. Høyanger var på väg upp. Ja, Høyanger var ju 100 år här för 2 år sedan. Så var det tidigt på 20-talet så var de på väg upp och trängte ju lite frakting där också. Och så inte minst där borta från fjorden. Ja, för då hade du lokal industribedrift som började komma sig på fotet, och det trängte ju såklart. För då gick ju allt på sjöden här. Ja, och allt och mycket av den där transporten med färdig talkum. Råstoffet hade ju grova, det var ju Kleberstein. Ja. Och som olje där så skulle det fraktas till byn. Mesterbarten. Ja, ja. Nåke kom ju in, stora partier kom ju reserva båtarna in. Hur ska det vara krig? Så begynte med detta och jobbade sig upp då både på 20-talet och 30-talet. Ja. Och på 30-talet och del efter krigen var det stor industri där borta. 70-80 människor jobbade där borta. Ja, jag läst lite om det. Det var ju tre skift på mölla och gick dögnet runt den. Ja, ja. Ja, så det kvarna upp Kleberstein, sa du? Ja, det var talkum ut av det, vet du. Ja, sån är ja. Det är talkummöllor, kallar det. Ja. Det heter väl det den dag i dag. Ja.
Ja, ja, ja. Men hva bruker dere der talkummet? Det gikk veldig mye til malingindustrien og kosmetikkindustrien. Ja, da, ja, da, ja. Ja. Men tilgangen er der enda, men det er ikke penger i å hente. Tilgang, altså det som, det når du snakker om der borte, så var det en som heter Bleu. Han kom allerede i 1928. Ja. Kom han her til fjorden, og han var på jakt etter fossefall og kraftstasjonsutbygging. Ja. Men så fann, og de kalte han for Fossekallen, eller Fosseblåen, det kalte de han for det. Og han etablerte seg bort, men jeg så også talkum for han, for det er ikke talkum, men kleberstein. For her oppe på Gruteveien, her er jo veldig mye talkum. Ja. Eller mye kleber. Ja, ja, ja. Det har jo vært i alle min tider. Ja, ja. På Gruteberget, så kaller det oppe, det er jo merket det enda. Ja. Så da begynner de å ta det ut der da? Så begynte han da å ta det ut og kjøre det ned og sette opp i møller der borte. Og utover på 20-tallet, da brente møller før han, og så gikk han da kunk. Ja. Og så overtok kjødet. Ja. Ja, kjødet var da også en lokal forankring? Nei, kjødet var jo den store kjødet i Bergen. Så hadde det både ri og gruer på Svalbard og alle veier. Ok. Ja, i sin tid. Ja. Og det er jo mer eller mindre vekk. Så kjødet driftet det der helt i, og har vel i bunn og grunn en del rettigheter igjen i systemet her oppe i Altatkonsultet. Ja. Og så begynte det å frakte det til byen. Ja. Og da gikk det flere lastebåter med det da. Slik som svigerfar også gikk veldig mye da med Rade. Men det som skjedde når du først er inne på det området der med han, rett av, han hadde en 20 hest, en engelskmann som var motorisert med en 20 hest, ja. Og så slepet han jekti med seg. Det gjaldt jo da med vi og sånne ting. Ja. Og dette fortsette de med, men ut på 30-tallet da, så var den jekti vorten så dårlig riggen var dårlig, mm-hmm. At det var lite de brukte den. Og så sette de jo på land her inne i Mortje og bygde om for motordrift. Ja. Og i 39, tror jeg de var ferdige før krigen, så var den motorisert. Da var det sett styrespåen, og da var det sett motor igjen. Ja. Og så var det fornyet da, men som helhet var. Og den gikk i fraktefart helt til slutten på 60-tallet. Ja, og når tid var den bygd? Den som var bygd på Vangsnes i 1902. Ja. Det var en sognegjekk som ble motorisert. Ja, ja, ja. Så den brukte de i fraktefart hele veien, frem til å være oppbrukt. Så kom det jo da en endring i dette, for det er de karene som startet opp dette, Markus Nese og Elling Frettheim, det var på samme alder, var født rundt om 1875, eller 76, ja. Der omkring, var de født. Så de var i sin beste alder, det er da fra 1910 og utover, ja, 20-tallet. Ja. Og da fikk de sønnene med seg på 20-tallet og 30-tallet, og så endret de på dette. Da lite grann, han Elling Frettheim, han fordelte de to båtene på sønnene sine, ja. Og de fortsette. Ja. Og sammenlesen gjorde delvis han her også. Han fordelte litt grann det. Ja. Bjarne, sønn, overtok denne her. Markus junior, han kjøpte sin egen båt og begynte der. Og så driftet han her da Arne Fjortol, den som ligger på Stamnes. Og med en svigersønn hans, han Simmelnesen, han bygde seg der borte. Ja. Sammen med datteren. Og den som er da datteren, det er igjen, det er jo Gjert-Marie. Så vi har før oss nå, det er de to som hører til her på Nese hele tiden. Og så har vi da en igjen som heter Lars Vollevik, han har ikke vi snakket om enda. Ja. Men han var også etablert, så var begynt herifra. Og Lars Vollevik, han ble enkemann, han bodde på Skuånje, ble enkemann allerede tidlig. På den tiden når dette startet opp, så var det tre
så var det tre stykker mer eller mindre her på Neset. Ja. Det var Elling Frettheim som begynte allerede 1902 med Elida og Rein Server. Og så var det Markus Nese her som begynte med butikken da ut på. Og han var ved første båten var i 10 han kjøpte han, Griggen. Ni. Ja. Der er han, og så jobbet de ut herifra. Samtidig så var det også en som heter Lars Vollevik, som var gift med, som bosette seg her. Vollevik, du vet hva det er henne? Nei, men har jeg hørt det? Det er ute med Sylvanes, innenfor Sylvanes der. Ja. Ja. Ja, på en av disse veglaus gavene. Han hadde familien med seg her, og så gikk han med en båt også, som hette litt senere, han hadde vist et par andre i folkene, men frem imot 1940 så hadde han da en sette Sognefjord, ja. En lastebåt han nok. Og, men han flyttet herifra, for kona dø allerede i 23-24, ja. Så flyttet han herifra, men han var gift opp hjemme ei fra måneden herfra, ja. Ute på Askøyna. Så når du kom i rundt 40-tallet, så var det tre rederier her? Nei, ikke her da. Da var han Lars Vollevik flyttet herifra. Ja, da var han flyttet. Ja, ja men litt i folk her. Han var her helt i første gangen. Ja. Men da rundt 40-50-tallet, da begynte dette å bli fordelt ut i familiene. Ja. Og da, ja, da ble det allerede litt nedskalert da. Ja, altså det som skjedde med Elling Frettheim oppe, ja. Som da hadde to båter, Rade og Elida, han fordelte det da på sønnene sine. Per og Ola, de to yngste, de fikk ansvar for Elida, og begynte da veldig mye å gå på, de motoriserte han allerede i 1940, begynte de å gå her. Tidligere det hadde de også gått med den Rade, ja. Ja. Det var en som heter Karl, som var litt eldre, som fikk den. Ja, og da, men da når de kom på 50-60-tallet og dette ble fordelt, da har jo, hva som gjorde at det ble avviklet etter hvert? Så klart båtene ble jo eldre og egnet seg jo. Ja, markedet endret seg jo veldig. Ja. Markedet endret seg veldig. Det gjorde det jo, og det ble jo, denne båten, agentvirksomheten, den, når veiene begynner å komme, så ble den overført til bil. Ja. Så den datt mer og mer ut. Så gjaldt det oppsynssystemet, så denne var involvert i på innenfor fiskeri. Det var litt involvert, det var litt aktivitet på. Mm-hmm. Ja. Og så hadde du da turer med denne der gikk veldig mye turer. Og så hadde han også da en del sjuketransport. Ja. Ja. Alle bygdene her hadde da en korg, så de kunne tilpasse, kunne ta ombord i båtene, og der tok de sjuke med, og gikk de høyene med. Ja, men etter hvert når dette ble fordelt, da, så har han jo ikke da eneste om å kjøpe nye båter, investere på nytt, så da har han jo... Nei, den siste båten var jo da Arnefjord 2, som var ferdig i 1940. Ja. Og Arnefjord 2, da begynte jo å gå veldig mye både her i Framfjorden med talkom, og ikke minst så begynte han å gå veldig mye med tømmer i Kaupanger. Ja. Han gikk veldig mye, og han gikk fast og hadde veldig mange oppdrag. Han var ferdig i 1940 som motorisert, men han var ikke ferdig utrustet med bom og vins og alt dette greiene. Så det gjorde de tidlig i krigen. Når det begynte å roe seg og begynte å få orden på det, så begynte den å gå i fraktefartet. Ja. Han gikk veldig mye i fraktefartet her på distriktet oppe mot Bergensområdet. Og så langt frem gikk den? Nei, den gikk til, til det var Kristian som hadde den sist. Ja. Det har han sikkert fortalt. Ja, han har sagt at han kjørte en Arnafjord. Så han driftet han i 2-3 år til han solgte den. Ja. Da solgte han inn til Hardanger, som heter Ulvikfjord. Ja, og så begynte han i Oslo. Og så begynte han å reise i fylkesbåtene, og så kom båten tilbake igjen til Stamnes når vi var inne på. Ja. Så har vi da den Lars Vollevik som vi var inne på. Ja. Vi skal ikke helt se på, selv om ikke han driftet herifra så veldig lenge, så var han aktiv i miljøet. Og det var han, og det var jo flere
fraktbåt. Och den heter, han heter Nils Vangsnes. Mm-hmm. Och så hade vi en ute i morgon, så heter Thomas Morgon. De tre, och Lars Holt, de startade västländska fraktfartsförening. Om det var gjort på 30-talet eller på 20-talet, det vet jag inte fatt. Men det är de som startade en förening för fraktfartyg. Ja. Och den föreningen existerar fortsatt. Han ligger väl under fraktfartygföreningen. Ja. Men det skönte att du måste organisera det, skulle du klara. Och att inte alla priser... Det står i Anders Gårdsheim, jag tror jag ska skriva det, att en sjöar hade lite mycket för att ta i land en säck mjöl som de hade för att frakta. Vi gick med mjöllast från Bergen upp till Ålesund, så hade sjöaren lika mycket för att ta i land som de hade för att... De prisade sig själv ner. Ja. Och så organiserade sig och började få med system. Jag ser ju det idag, det är ju det stora sortat överallt idag. Ja. Ja, det har ju gått. Ja, det har ju förändrat sig. Det etablerade ju då västländska fraktfartygföreningen. Och det var med grundlag i folk som var härifrån. Ja. Men det har varit väldigt framför. Efter själva intervjuet så tog Sigvart mig med på en liten rundtur i Arnafjord och visste mig bland annat några naust där man fann en åttäring. I ett annat naust låg en gammal färing. Här vill du se några klipp av den turen som jag hade samman. Tidigare har det också varit dyrka en del frukt och bär här i Arnafjord. Det som är gott ägnat för frukt är, för första så är det nog så god jord. Ja. Och så är det sola. Ja. Och sola kommer ner här och så blir speglar sig i jorden, så får du dubbel effekt. Ja. Och så ligger det jämnt upp under för hamrar här så att det håller på nattetemperaturen här. Den där är fjällgaren där. Det är mungon. Ja. Det ser nog lite järngrodd ut där uppe. Ja, det ser ut så mycket härifrån så det är järngrodd. Det var så mycket uppe, han är inte så mycket bilder du får utav. Nej, då. Detta här är då en återring. Ja. På detta Svarberget var det tidigare ett naust för ett lokalt notlag. Ja, då var ut uppe här. Ja. Och då stod det här i området då? Stod här då, så hade det varit här. Ja. Det här lyser väl något vatten på den. Ja, där är... Där är en kommun, så har vi tillbaka nötterna med. Ja. Ja, det hade vi. Så uppe här stod det då. Den hade ju sedan tillgång att vi måste ta det ut på. Ja. Så du har brukt i Svarberget då rätt och slett som grundlag för golv? Ja, alltså här, jag hade en notabåt, en sån tvarre va, så jag tog noter med, så sätter de ut då. Ja. Nöte med den. Ja, en gavlbåt. Gavlbåt, ja. Ja. Nu ska jag bort om det är något att ni lät. Vad heter då, kallt du Nöst då? Ja, det här borta, det här är Kronöst, kallar det där uppe. Ja. Så det är lite kallade på toppen här, det är lite snöste. Ja. Och där stod... Det är två gallarna som hade nöst här. Ja. På detta område. Och plus den norra nöste som då var på fälles. Ja. Var det för de två samma gallarna eller var det flera? Alla bygden så hade det samma. Okej.
mer eller mindre mening. Ja. Jeg tror det var mer de fleste på. Og der var jo en. Ja, det såg de båten det her dagen, fjæring. Ja. Det her kaller det seg for indre klubbene. Ok. Her er det andre. Og der ute som var på kvelden, så ble det på klubben. Ja. Vi på klubben, så det er jo så her kom vi på indre klubben. Klubben av den skal jeg gjerne søke opp. Alle var jo avhengige av å lande her. Ja. De hadde jo sine skogetøyder og utover langs på stranda hele veien. Ja, ja, ja. Og enkelte plasser slo de jo også slottetøyder. Ja. Slo i utmarsk, det var jo vanlig de gjorde. Og da fikk de til sjøen, og så var de ombord i sånne båter som så der. Litt større sognebåter. Ja, ja. Så får de dra tilbake. Hertil. Så var det jo med hester og kjærre for å oppfyre. Men all frakt var jo basert på sjøen. Alt var basert på sjøen, og det var jo det som vi sa jo på at de sognebåtene var. Arbeidsbåter ute, så det visste på et ting. Ja, ja. Visste formål. Formålet og feringene var til å transportere seg selv fra plass til plass. Større båter var mer føringsbåter. Og ikke minst den åtteringen der, en ren føringsbåt. Ja, og de var jo også så store at de brukte det i åpne hav. Ja, det gjorde de igjen også. De brukte det på fjorden her, men sognebåtene forsvinner når de kommer ut i Ytresogn. Det var det andre båttyper som vi tenker. Ja, hva er det så det er i Ytresogn da? Nei, det er jo mye mer strandebar med oselver og alle sånne ting. Ja. Mer av fjeringssystemet du er ute. Ja. Sånn er jeg inntrykk av at sognebåtene var brukt til gode her i Ytresogn. Som en avslutning på denne fortellingen vil vi her vise et lite klipp av søsterbåten MS Arnefjord, som er eikt av Morten Nese.